komme seg til kvartfinalen I Champions League. Det skade. Får kåpe deg kne der om å få en... Nei, ankerne får en overtråkk. Kristin Karlsson. Tar seg til leggen, men det så ut som hun vrei ankeren, men... Kanskje smalt til leggen samtidig, for hun tråkket over der. Se her nå. Der tråkker hun feil. Foten henger en litt I kunstgresset. Og så ser du dem bandasjer. Se her nå. Der tråkker hun feil.